Brudd i årets jordbruksforhandlinger er som kjent et resultat av at regjeringen ikke makter å følge opp de relativt urealistiske målene som ble satt i egen landbruksmelding. I tilbudet fra regjeringen så finnes det få eller ingen stimuli for bønder som ønsker å satse på aktivt landbruk og økt matproduksjon. Lederen i Bondelaget uttalte på Politisk kvarter, det var på tirsdag, landbruksmeldingen lovet et taktskifte som ikke ble fulgt opp. Økt melkevolum, men ikke for alle, skrev Bondebladet 10. mai. I kjølvannet av den såkalte smørkrisen i vinter fikk melkebønder muligheten til å øke produksjonen av melk i kvoteåret 2012-2013 inntil 3%. Utover tildelte kvoter. Men dette gjaldt imidlertid ikke for enkeltbruk eller samdrifter, som risikerte å passere et volum på henholdsvis 750 og 400 000 liter. Dette er stikk i strid med regjeringens mål ifølge landbruksmeldingen om å øke norsk matproduksjon. Det er et klart eksempel på diskriminering av norske samdrifter og av større bruk. Urettferdig, sa samdriftsbonde Anne-Helen Skei i Sandnes. Jeg trodde ikke det kunne gå an at vi som er i taket på henholdsvis 400 og 750 tonn, ikke skulle få være med på prosentøkningen så lenge det produseres for lite melk. Slik forskjellsbehandling provoserer meg. Vi har i over 30 år bygd stein for stein, lagt krone for krone i gården og hatt en glede av å være bønder. Nå er jeg veldig frustrert, slo Skei fast. Under en åpen høring i Stortinget i næringskomiteen uttalte samdriftenes kontaktorgan BA følgende: Dette fungerer ikke lenger. Vi ser at denne politikken nå fører til nedleggelse i stort tempo. Men den største utfordringen er imidlertid at de store og rasjonelle utbyggingene ved aktivt bruk av tilskuddsordningene gjøres ulønnsomme. Dette er alvorlig. Det vi nå ser, er at flere restriksjoner fungerer som bremseklosser for videre utvikling av landets mest fremtidsrettede melke- og kjøttprodusenter. Høyre mener at maksimalkvoter for enkeltbruk og samdrifter må heves, og at landbruket må få en friere omsetning av melkekvoter innenfor dagens geografiske ramme. Mangel på lammekjøtt er også godt dokumentert. Valle kommune i Setesdal viser til at antallet vinterfôret sau er halvert, fra 6 000 til 3 000 de siste 10 årene. Stadig flere bruk legges ned, mens Senterpartiet sitter i regjering. Vi ser nå et kraftfullt bevis på en feilslått landbrukspolitikk som trenger nye løsninger. Det er ubegripelig at dagens støttesystem må være innrettet slik at støtten faller bort dersom en bonde tillater seg å øke besetningen utover 300 sau. Det er veldig vanskelig å forstå at bønder som ønsker å vokse, mister støtten sin fordi de ønsker å være mer produktive. Høyre ønsker en reguleringsendring som bidrar til at både bønder som ønsker å drive med mindre skala, og de som ønsker å samle driftene ved større fjøs, skal få bedre rammevilkår. Regelverk knyttet til produksjon, distribusjon og servering må fjernes, da dette ofte er en hemsko for at produsenter av landbruksvarer skal lykkes. Satsing på lokal produksjon av mat og drikke vil være avgjørende for fremtidens landbruk, reiselivsnæringen og ikke minst for levende og aktive bygdesamfunn i hele landet. Målet må derfor være å øke satsing på geografiske opprinnelsesmerking og liberalisering av regelverket for foredling og salg av mat på egen gård, uten at det går utover mattryggheten. Landbruksnæringen har store behov for investeringer i årene som kommer, blant annet på grunn av nye husdyrforskrifter. Samtidig så ser vi at investeringene uteblir på grunn av redusert investeringsevne. Det er på høy tid at vi får tatt debatten om hvilke utviklingsmuligheter som må til for at Norge i fremtiden skal ha et bærekraftig landbruk som ungdom ønsker å overta og videreutvikle. I den prosessen mener Høyre at bondens eiendomsrett til eget bruk må styrkes, og at boplikten må oppheves. Det er et grovt inngrep i eiendomsretten når staten tvinger folk som vil selge gården til å ta en lavere pris enn det kjøper er villig til å betale. Vi mener derfor at prisregulering av konsesjonspliktige landbrukseiendommer må oppheves, da det i mange tilfeller gir kunstig lave priser, hindrer omsetning og øker risikoen knyttet til investeringer på gården. Høyre vil
bedre bøndenes økonomiske situasjon på ulike måter. Vi vil ha fondsavsetningsordninger, reduksjon av formuesskatten, fjerning av arveavgiften og skattereduksjon ved realisasjonsgevinst i landbruket.